En vanlig utfordring for de med en traumatisk hjerneskade er at de ofte er trettbare. Og det kan også gripe inn i skolesituasjonen for disse elevene. Det er stor forskjell på om eleven da blir forstått som lat eller trøtt, eller at han ikke har sovet så godt om natta, enn om eleven blir forstått som at han er rett og slett er trettbar ut fra en hjerneskade. For eleven er det viktig at slike utfall eller vansker blir fanget opp og forstått, fordi tilretteleggingen for disse vanskene vil være helt forskjellig, avhengig av hvordan man forstår.